Regjeringen øker altså strømstøtta. Ordningen som regjeringen presenterte før jul fikk mye kritikk, både fra LO og opposisjonen, for å være for dårlig. Dagens ordning innebærer at staten dekker 55% av regningen for strømmen som koster mer enn 70 øre per kilowattime, eller det er før moms, 87,5 øre etter moms. Mm. Regjeringen vil skru opp sin andel av regningen til 80%. Fra hjemmekontoret i Bergen har olje- og energiministeren finpusset de siste detaljene med regjeringen. 4 nye milliarder skal gå til å dekke nordmenns strømregning. Jeg snakker med folk som sliter med å betale regningene sine. Og det er ikke bare strømregninger, men også andre regninger. Og derfor er det viktig for oss å omfordele, sånn at de som sliter skal få mer igjen. Mens du i dag får igjen 55% når strømmen blir dyrere enn 70 øre, vil regjeringen fra januar gi 80% rabatt. Det kan utgjøre flere hundre kroner. De månedene som vil være omfattet av den styrkede ordningen, det er månedene januar, februar og mars. Det betyr at folk vil få enda mer igjen på den regningen som kommer i februar, mars og april. Og det gjør vi fordi at vi har lyttet til folk og fagbevegelse. For milliardene kommer etter LO og opposisjonen ba om mer penger til nordmenn. Regjeringen er avhengig av støtte fra SV for å rulle ut ordningen. Vi er veldig for å øke strømstøtten. Vi har foreslått å øke denne prosenten akkurat på denne måten. Det vil hjelpe, og vi kommer til å sørge for at det blir vedtatt. Ordningen vil vare ut mars, men det kan komme flere runder med strømhjelp. Vi skal følge tett med fra dag til dag, så jeg vil ikke si her og nå at det ikke er aktuelt å komme med ytterligere ordninger, men 80% over 70 øre, det er en betydelig styrkning av sikringsordningen, og det er det vi legger frem nå, og jeg håper at det vil holde ut denne vinteren.